Nesten 6 år etter karikaturstriden provoserer tegningene fra Jyllandsposten fremdeles. Nå har Tadsjikistan og organisasjonen Organization of the Islamic Conference, OIC, sendt et brev til FN for å få stoppet den norske utgaven av boka Taushetens tyranni, skrevet av utenriksredaktør Flemming Rose i Jyllandsposten. I brevet, som er sendt til generalsekretær Ban Ki-moon, uttrykker de uro over at boka der de omstridte karikaturene er gjengitt, nå skal komme på norsk. De ber om at FN setter i gang tiltak som kan stoppe denne utgivningen. Også da Taushetens tyranni kom ut på dansk i fjor, prøvde OIC å stoppe boka. Da Flemming Rose gjestet Dagsnytt 18 i januar i år, forklarte han hvorfor tegningene måtte være med. Tegningene er med fordi det er en grundig beskrivelse av hver enkelt tegning. Du offentliggjør ikke en bok om Edvard Munchs malerier uden du også har illustrasjonene med. Og det er et lengre avsnitt i boken som handler om krenkende bilder. Tegningene er ikke de eneste illustrasjoner som mennesker har oppfattet som krenkende gjennom historien. Der er 20-30 illustrasjoner som forskjellige grupper og individer på forskjellige tidspunkter i historien har oppfattet som krenkende. Avistegneren Kurt Westergaard har fått gjennomgå siden han i 2005 tegnet en mann med en bombe i turban. Han har motvillig blitt permittert fra jobben i Jyllandsposten. Han har opplevd at hotell har nektet han overnatting, og han har blitt overfalt med øks i heimen sin. Han sier han har prøvd å si unnskyld til de han har fornærmet, men at det ikke har vært så lett. Det er sånn en standard oppfattelse av meg som en satan der skal tilbake til helvede hvor de andre sataner er. Og så har jeg alltid med de der litt grove ordvekslinger spurt om ikke vi kunne snakke om det her. Det ble bare besvaret med en ny forbannelse. Og så har jeg sagt, ok, så snakker vi i helvede om det her. I helga startet rettssaken mot Westergaard og en rekke danske redaktører i en domstol i Amman i Jordan. Der står det tiltalt for blasfemi. Påstandene kommer fra en gruppe jordanske advokater, mediefolk og politikere som er forbundne med islamistiske rørsler og media. Bransjeorganisasjonen Danske Dagbladets Forening har foreløpig ikke avgjort om de vil gjøre noe i saken, det skriver den danske avisa Politikken.